skrive ned det. Så hvis alle sammen går på side 97 i kompaniet. 97 i kompaniet. Så der tror jeg det er plass til da, midt på side 97. For da vil jeg skrive tolkning. Tolkning av tall. Jeg tror dere får plass til det på midten av side 97, for det ikke så mye. Men en. Da starter med en ener der, og så vil jeg skrive ned med ord hva den eneren der betyr. Det betyr at en er lik det trengs en pumpe per aqua spa varmtvannsbereder. Varmt. Jeg kaller det bare VV-bereder. Jeg er litt lat når det gjelder skriving. Varmtvannbereder. Det var den eneren. Hva betyr den eneren der? Hvis jeg bare gjør sånn, og så skriver jeg da Hydrolux. Det trengs en pumpe per Hydrolux-type varmtvannsbereder. Det er helt rett. Det er helt rett. Så da har vi tolka disse to enerne der og sagt hva det betyr i det virkelige liv. Da går vi videre og ser på den nieren der. Hva betyr den nieren der? Ja, det tror jeg var helt rett. Var det alle som hørte det? Eller noen som har lyst til å gjenta det? Eller prøve seg hva dere tolker den nieren der som. Hva betyr den nieren der? Ni er lik det trengs ni arbeidstimer for å lage en aquaspa varmtvannbereder. Så vi bruker 9 timer på å lage den. Hva betyr den sekseren der, som er i ulikhetssystemet vårt? Hva betyr den sekseren? Stemmer. Du trenger 6 timer for å lage den andre typen. Altså, det trengs 6 timer for å lage den her Hydrolux. Tolv da? Hva det betyr? Det trengs 12 decimeter rørlengde for å lage en aqua spa varmtvannbereder. Det er helt rett. Det trengs 12 decimeter rørlengde for å lage en aqua spa varmtvannbereder.
Det trengs 12 dl rørlengde for å lage en aquaspa. Og 16, det betyr... Det trengs 16 timer for å lage en hydrolux. Så det betyr, vi har maks 200 timer til disposisjon, arbeidstimer til disposisjon, nei, 200 pumper til disposisjon som vi har på lager. Vi har maksimalt 1566 arbeidstimer til disposisjon. Og vi har total rørlengde på 2880 desimeter. Det er det vi har tilgjengelig, og det skal vi prøve å optimalisere. For hva er det vi prøver å optimalisere med hensyn på? Hva er målet her? Hva er det vi ønsker? Ja, det er helt rett det. Og det var så rett at du kan si det til høyt så alle hører det, for det tror ikke alle hørte det. Det er da at med de restriksjonene her, så ønsker vi å lage så mange aquaspa og så mange hydrolux som mulig. Vi ønsker å lage så mange varmvannsberedere som mulig av disse to typene her, med de restriksjonene som vi har. Med 200 pumper, 1500 arbeidstimer og 2800 desimeter rørlengde. Er vi borte igjen? Sånn. Så vi skal prøve å optimalisere det her nå. Så oppgaven her, tror jeg skal ta og viske ut litt i. Og vi kan skrive det opp, for det står litt diffust i oppgaven, så det kan vi også skrive opp. Oppgaven her, maksimere X1 og X2. For vi ønsker å finne... Ja, jeg tror vi kan viske ut den her, er vi. For det vi ønsker å lage, det er så mange varmvannsbedere som mulig, med de begrensede ressursene som vi har. For det er alltid et problem, skal jeg si, i verden i dag, at vi har liksom begrensede ressurser, og da må vi optimalisere det og bruke det på best mulig måte. Da får vi et konkurransefortrinn i forhold til konkurrensene våre. Hvis vi... Hvis vi greier å optimalisere det, så får vi et konkurransefortrinn i forhold til konkurrentene våre. Så det er faktisk ganske viktig. Så det kan vi skrive helt nederst på side 97. Nederst på side 97, oppgave. Maksimer med hensyn på X1 og X2. Det er egentlig oppgaven. Siden dette her er et antall, er det et ytterligere, et siste restriksjon vi kan sette på våre variabler X1 og X2? Kan den være negativ? Gjør det mening å snakke om minus 200, eller minus 15 varmvannsbedere? Nei. Så X1, men 0 da, kan det være med? Det kan i hvert fall være med. Det kan vi ikke utelukke. Og X2, men det må i hvert fall være null eller større. Det kan ikke være negativt i hvert fall. Det gir ikke mening. Ok, og da har jeg skrevet opp, eller på prosjektøren her, så har vi ulikhetene. Og nå må dere følge godt med, for dette her er en metode som er ekstremt kraftfull. Man forstår det relativt enkel, siden vi kan bruke lineær teori på dette her. Vi bare omgjør ulikhetene til likhet. Og så løser vi det her som vanlige ulikheter, sånn som vi kjenner til fra kapittel 1, på helt vanlig måte. Og så plotter vi det, og så bruker vi bare stirremetoden og leser av svaret.
Det är idé. Ska vi ta och skriva ner den proceduren faktiskt explicit? Jag tror vi ska ta och göra det på sida 8. Vi kan göra det ganska snart. Men vi ska maximera på hänsyn på det, men vi kan se också täckningsbidraget. Ja, vi kan göra det här först. Vi kan skriva helt nederst på sidan 97, så har jag vill skriva det här. Sida 97. Helt nederst på sidan där, så här tror jag det är lite plats. Så skriv procedure, lösningsprocedure. Lösningsprocedure. 1 2 3 Lösningsprocedure helt nederst på sida 97, där har vi en liten flik. 8 med 97 är talet, sidetalet helt nederst. Lösningsprocedure 1 2 3. Det vi gör, vi tar olikheterna och bara gör dem om till likhet. Parentes, lag likheter. Lag ska det stå. Så det vi gör, vi omgör olikheterna, för att olikheterna, de är lite vanskeligare, hur ska vi? De är lite vanskeligare, så olikheterna, så att vi bara konverterar olikheterna till likheter och då vet vi hur vi ska lösa det. Punkt 2. Plott. Alltså lagfigur. Lagfigur. Plott, lagfigur. Tre. Läs svaret av figuren. Detta är lösningsproceduren för att lösa vårt linjära problem. Punkt 1, gör om olikheter till likheter, för då blir världen mycket enklare. Slapp att tänka på det, alla problemen med olikheterna. Punkt 2. Plott. Vad må vi lage då? Verditabell. 3. Läs av svaret från figuren. Nu ska vi lösa det grafiskt. Okej, men då gör vi det då. A. Lösning. Då tar vi och gör om olikheterna här nu. Då får vi x1. Ska vi droppa en enaren eller? Eller måste vi ha den med oss? Vi kan droppa så enaren här, för när det inte står något så betyder den enare. Så vi gör den här bara usynlig. Så vi kallar den första där bara för x1 plus x2. Och då ska det inte vara mindre än likpumpan, men vi brukar alla 200 pumpan. Och så tar vi en nästa. Vi brukar 9 timmar på att laga typ 1 och vi brukar 6 timmar på att laga typ 2 och vi har satt likhet och så brukar vi upp alla 1566 timmar. Grejt. Den sista, det är 12 decimeter brukar vi av rörlängden för att laga enartypen. Och vi brukar 16 decimeter för att laga toartypen. Och så brukar vi upp och satt likhet och brukar upp alla 2880 decimeterna vi har tillgängliga med rör. Färdig med steg 1.
steg 2. Det vi også må gjøre her, en liten ekstra steg, vi må faktisk gjøre. Det vi skal gjøre for å plotte, et lite steg. Når vi skal plotte dette her, da skal vi plotte det her med x1 som funksjon av x2. Det er det vi før hadde kalt y her nå, og så kaller vi den her x før. Eller det vi også har kalt den da, vi har kalt den bare f av x. Men nå må vi løse y2 da, med hensyn på x1. Slik at da får vi alle x2-ene på ene sida, og så alle y1-ene på andre sida. Og la oss prøve det. Her løser med hensyn på x2. Det betyr at vi skal ha x2 alene. Og hvis vi skal ha x2 alene, hva gjør vi med den karen der da? Flytter den over. Og da får vi x2 er lik, og så kommer den karen der over på andre siden. Da får vi minus x1 pluss 200. Kjøper dere den? Ja. Prøver vi den neste. Tar vi en karen her, og så flytter vi den over. Da får vi 6x2 er lik, og så flytter vi den over. Da blir det minus 9 ganger x1 pluss 1566. Enig så langt? Hva skal vi gjøre med den karen der da? Flytter den der over. 16x2 er lik, og så flytter vi den over. Det blir minus 12 ganger x1 pluss 2880. Ja, det ser ikke så verst ut da. Tar vi den første, den er jo i mål, for der har vi x2 alene, så den er i mål. Den er ok. x2 er lik minus x1 pluss 200. Hva skal vi gjøre med den midterste her da? Hva skal vi gjøre med den midterste ligningen her? Vi vil ha x2 alene, slik at det er bare der. Og det er en irriterende sekser her nå. Hva gjør vi? Deler på 6, ja. Så hvis vi deler på 6 på ene sida her, hva må vi gjøre her da? Og her er fellesnevner. Og når det er fellesnevner, så kan vi ta og dele en ene på en ene, og den der på en andre. Hva er 9 delt på 6? For her er det lov, fordi at det er fellesnevner der. Eller det er altså 6-eren, den er felles. 6-eren er felles for hele greia der. Da kan du ta 6 og dele på 9, og det blir 3 halve, ja. Så da får vi x2 er lik minus 3 halve gange x1. Og så kan vi ta 1566 delt på 6. Er noen som har kalkis? Dette er kalkisarbeid. 1566 delt på 6. 261? Ja. Pluss 261. Kanonbra. Skal vi ta den siste ligningen? Hva gjør vi da? Deler på 16 på begge sider. Da er det jo sånn at sånn. HVX2
Og her 16. Det felles for hele greia. Da kan vi ta 16 og dele på den, og 16 og dele på den. Det var en av de reglene vi har lært. Toller på 16, hva det? Minus en fjerdedel. Får se. Først da så får vi x2'en der. Den blir jo alene. Og det lik minus en fjerdedel, hva det? Tre fjerdedel, selvfølgelig. Gange x1. Og hva 1880 delt på 16? 1880 delt på 16? 280? 180. Sånn. Er dette riktig? Nå har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Dette her er en førstegradsligning, eller vi kaller det også for en lineær ligning, altså ligningen for en rett linje. Alle rette linjer kan skrives på denne formen. Alle rette linjer kan skrives på denne formen. Alle. Hva slags type ligning er dette der? Kan denne ligningen skrives på denne formen? Ja. Den midterste ligningen, hvilken type ligning er det? Kan den midterste skrives på denne formen? Ja. Og denne? Det samme. Det er helt rett. Uten før vi starter plottinga. Før vi starter plottinga. Hva kan du si om stigningstallet til disse tre linjene? La oss starte med den øverste. Hva er stigningstallet her? Minus 1, ja. Det går i hvert fall nedover. Den der da? Minus 3 halve. Og den der? Minus 3 fjerdedeler. Så alle går nedover. Alle går nedover. Det er rett. Ja, men skal vi prøve å plotte det så her nå da? Da prøver vi å plotte det så her. Og da ser du det, hvis vi går nederst på side 98, så har jeg nå gjort akkurat det samme her nå. Men hvis alle går nederst på side 98, og så spør jeg spørsmålet nederst på side 98. Det som jeg skrev der nå, er det samme som det her? Ja, det ser nok ikke helt likt ut da, men ok, la oss se på den øverste da, for eksempel. Er det det samme? Ja, for du kan alltid skrive den her, på formen. Den her, y er også lik b pluss a gange x. Enig? Og det er jo favorittligningen min da, som sier det at 7 pluss 3 er lik 3 pluss 7.
Det er samme tingen. Plussing, så er det lov å bytte om rekkefølge. Spiller ingen rolle. Så det som står på prosjektøren og det som står på tavla er samme tingen. Bra. Og da setter vi opp verditabell da. Og hvordan setter vi opp en verditabell? Hvordan gjør vi det? Får vi tenke oss om. Hvis vi setter opp verditabell på den første, hvordan skulle vi gjort det? Hvordan blir tabellen? Den blir jo sånn da. Men hva skal vi ha der, og hva skal vi ha? Hva skal vi ha oppe, hva skal vi ha nede? Hva er variabelen, og hva er funksjonen? Som regel så bruker vi å skrive x og så f av x. Og hva er det som er liksom variabelen vår her? X1, ja. Og hva er det som er variabelen, funksjonsverdien, outputverdien? Ja. Så skal vi gjøre noe lurt. Det der er det jeg kaller input. Inputverdi. Og det der er outputverdi. Slik at vi har alltid input øverst. Og da vil jeg valge en sånn og da har jeg lyst til at dere skal kommentere det her. Hvis jeg for eksempel hadde valgt med det her, minus 100 minus 50 100, er noen sånne kommentarer på mitt valg av x, for det må jeg velge. Var det der et fornuftig valg? Hvorfor ikke et fornuftig valg? X1 kan ikke være negativ. Her er det ikke x2. Nei. Ok, så det var ikke noe spesielt godt valg med minus 100 varmtvannsberedere. Men hva skal vi velge da? Skal vi starte på 0 da? Det er kanskje et bra valg. Da kan vi i hvert fall starte. Og så må vi bare tenke oss litt om da. Hva er det her dreier seg om? Jo, det dreier seg om et antall. Så hvis vi da bare, det er litt gjettingene her da, men la oss si da 25, 50, 75 og 100. Dette her er rette linja. Hvor mange verdier på verditabellen trenger vi strengt tatt? Strengt tatt. To, ja. Er det lurt å bare tyne ned til minimale? Hvor mange kan det være lurt å ha? 3-4 i hvert fall. Så her har vi valgt 1, 2, 3, 4, 5 da. For det kan være lurt å ta med nulleren da. For den er jo ganske billig. Den er ganske enkel. For hvis inputen er null, hva blir da outputen der? 200 ser vi med en gang. Og hvis vi tar 100 da, den var veldig enkel. Hvis x'en der er 100, hva får vi der da? Da får vi 100, ja. Og så kanskje hvis vi kjempelur da, hvis vi tar 200 da. Har vi funnet nullpunktet til funksjonen, eller? Yes, det har vi. Og så gjør vi dette for alle disse figurerne her. Og da får vi følgende. Alle disse grafene her nå, da får vi følgende figur. Og vi plotter dem på samme i samme graf. Og da ser de sånn ut. La oss ta en liten test. Har alle negativt stigningstall? Ja, så det er en bra test. Hvis vi ser på den her, øverste. Hvor vil den øverste ligningen skjære x2-aksen? Hvor vil den foregå, eller y-aksen om du vil? Hvor vil den her skjære y-aksen? Stemmer det?
Den her er rød. Stemmer det? Ok, den midterste, som jeg tror er blå. Hvor vil den skjære y-aksen? 261, stemmer det som cirka? En blå, 261. Ja, det stemmer. Og så den tredje og siste. Hvor vil den tredje og siste ligningen skjære y-aksen? 180. Det er den grønne, kanskje litt vanskelig å se, men stemmer sånn noenlunde. Ja. La meg bare ta og prøve å være grovt sett sketsje denne figuren der på tavla. For jeg skal vise en liten ting da, som er litt viktig. Sånn. Nå skriver jeg her x2, og så skriver jeg x1 her. Og nå tar jeg bare veldig grovt, altså. Den her, den ser sånn ut. Den blå. Og så tar jeg den rød. Den ser sånn ut. Sånn cirka. Samme det, så cirka bare i prinsipp. Og den grønne, den ser sånn ut. Ja, dere får ta det for det det er. Et spørsmål. Hvorfor stoppa den grønne her? Hvorfor går den ikke ned sånn? Og hvorfor går den ikke ned sånn? Og hvorfor går den ikke ned sånn? Og ikke minst opp her. Opp her. Hvorfor går den ikke sånn? Jo, men x2 er noe pluss her. x1 er negativ her, ja, så det går ikke. Så en ting jeg lurer på, har dere hørt om dette her før? Dette kalles første kvadrant. Dette kalles andre kvadrant. Og denne kalles tredje kvadrant. Dette kan dere skrive på, for jeg tror ikke det står i kompendiet. Og det her, hva tror dere det her kalles? Fjerde kvadrant. Så et aksesystem sånn som dette, det har fire kvadranter. Første, andre, tredje og fjerde. Når våre variabler, både x og y, skal være positiv, hva slags kvadrant må vi være i da på figuren? Er det bare første, eller kan vi være på noen av de andre også? Bare første. Skal vi ta og skrive ned det her? Det tror vi skal ta og gjøre. Så det første vi vil gjøre, det er å ta og viske bort dette, viske bort fjerde, og viske bort det der. Og så tror jeg vi skriver en kommentar, og det kan vi lure til i teksten et eller annet sted. Skal vi se. Da tror jeg vi gjør det sånn. Det der, at vi har et antall, og det kan, må være positivt, det betyr at vi må, grafen må være i første kvadrant, og ingen andre plasser. Grafen må være i første kvadrant. For det er ingenting som heter at vi produserer minus 7 varmtvannsberedere. Det gir ikke mening.
Og nå kommer hovedpoenget. Så nå har jeg lyst til at dere skal ha maksimal konsentrasjon, for nå kommer det store poenget, som vi skal løse dette her, sånn som dette. Opprinnelig så er det her mindre enn eller lik. Altså, vi får lov å bruke mindre enn 200 pumper hvis vi vil, men maks 200. Vi kan ikke bruke 201, men om vi vil bruke 180 pumper, om vi velger å bruke mindre enn 200, så har vi lov til det. Men vi har jo ikke mer, så vi har ikke lov å bruke mer. Om vi velger å bruke mindre enn 1566 arbeidstimer, så får vi lov til det. Om vi velger å bruke mindre enn alle rørene vi har, så har vi lov til det. Altså, ja, om du vil. Det betyr at vi er nødt til å være på nedsida av alle grafene. Og her ser jeg at den grønne så er restriksjonen når vi er her. Og her, i dette området, så er det den røde som er restriksjon, så det er den som setter begrensninger. Og her er den blå som setter begrensninger. Så dette her, løsningsområdet. Skal se om vi bruker det ordet. Løsningsområdet. Kolon. Det er altså det området på grafen som oppfyller restriksjonene. Så dette her er det området men vi skulle gjøre hva for noe og tror jeg viska vekk det da vi skulle løse dette her og skulle vi maksimere dette eller minimere eller hva det vi skulle gjøre ja, vi skal prøve å lage så mange varmfallsberedere av så typen her som mulig med de begrensningene. Det betyr at vi er nødt å befinne oss på ett av hjørnepunkter som mulige optimale løsninger blir da her er et hjørnepunkt der er et hjørnepunkt der er et hjørnepunkt der er et hjørnepunkt og der er et hjørnepunkt. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5 potensielle kandidater for å maksimere. Alt det midt imellom er ikke så interessant. Vi er interessert i ekstremalpunkter. De som gir maksimum da, i dette tilfellet. Og da har vi 5 kandidater. Tror dere dette er en god kandidat? Vi produserer ikke noe. Ingen av nummer 1 og ingen av nummer 2, men det er fortsatt oppfyller restriksjonene. For det kan vi nå se. 1 ganger 0 pluss 1 ganger 0 er 0. 0 er mindre enn 200. Ok. 9 ganger 0. 6 ganger 0. 0 er mindre enn 1566. Det er ok. 12 ganger 0 pluss 16 ganger 0. Og 0 er mindre enn 1880. 2880. Ja, det er oppfylt. Men det er ikke en interessant løsning. Så den der, den kan vi bare glemme med en gang. Hva det her betyr da? At vi er der nede. La oss si at det der er punktet der, la oss si at det der er cirka 175 da. 175. Og så det punktet her, det er cirka 185, eller 180. La oss si det, bare sånn cirka. At det punktet der er 180, og det der er 175. Gi meg tolkning av det tallet der, 175.
Ja. Det var så riktig at jeg skal si det høyt så alle hører det, for det var helt rett. 175. Det betyr at vi bare produserer enere. Vi produserer 175 enere og ingen av toertypen. Hva betyr det her da, 180? Ja, da bare produserer vi toere, toertypen, og ingen av enertypen. Og det er også en mulig løsning. Det er en ekstrem løsning, men det er fortsatt en løsning, for det oppfyller fortsatt disse ulikhetene her. Men la oss si nå at den bedriften her har funnet ut det at dekningsbidraget, la oss si det, at dekningsbidraget til den bedriften her, skal vi se om vi greier. Nei, det var ikke så enkelt det her. At dekningsbidraget til den, bedriften der er gitt ved denne formelen der. Og det er dekningsbidraget, kan hende at jeg har sagt litt feil til dere. Og det er dekningsbidraget vi ønsker å maksimere. Jeg har sagt litt feil til dere faktisk. Så det jeg sa at vi skulle maksimere for å få flest mulig. Men det er faktisk ikke det som er helt rett formulert av meg. Jeg sa det litt feil, så jeg trekker litt tilbake det og la meg korrigere meg selv. For vi er egentlig ikke interessert i å produsere så mange som mulig. Vi vil ha størst mulig dekningsbidrag, altså tjene mest mulig penger. Så det er dekningsbidraget vi ønsker å maksimere. Så det vi da må gjøre, vi må finne den X1 og X2 som er her. Så hvis vi ser da, og går på side 100 blank alle sammen, så kan vi gå på side 100 blank, så ser vi det, at på side 100 blank, så ser vi at dette her er løsningen. Og det her er våre fem kandidater. Og det vi nå gjør, nå setter vi disse løsningene her, men før vi gjør det, hva betyr dette der, 80-120? Hva det betyr? Gi meg tolkning på 80-120. Ja. Slik at den løsningen der, 80-120, det betyr at vi produserer 80 stykker av X1 og 120 av X2. Og det er en mulig kandidat for å maksimere dette her. Dekningsbidraget. Og da setter vi inn alle disse fem punkter her. Og da får vi dette. Og da ser vi at dekningsbidraget når vi ikke produserer noe i hele tatt, det er jo null. Så den var ikke noen god kandidat. Og så setter vi inn og regner ut dekningsbidraget for alle de fem hjørnepunktkandidatene. Og når vi setter inn alle de punkter for hjørnepunktkandidatene, så bruker vi bare stirrmetoden og ser hvem som er størst. Hvis vi tar og produserer 0 av enere og 180 av toere, så tjener vi 54 000, eller har et dekningsbidrag på 54 000 kroner. Har vi 80-120, så har vi et dekningsbidrag på 64 000. 122-78, da har vi 66 000. Og hvis vi tar 174 av enere og ikke produserer en eneste toer, så har vi 60 900. Hæ? Det der er dekningsbidraget. Så vi setter inn for dekningsbidraget, så det dekningsbidraget 350 her, det er det dekningsbidraget som vi sa her på forrige side. Der er dekningsbidraget. Vi setter inn for X1 og X2 her. Så det der er dekningsbidraget som vi ønsker å maksimere. Og vi setter inn da hjørnepunkter inn der nå. I dekningsbidraget.
Og når vi gjør det, så sammenligner vi dem. Vi tar alle hjørnepunkter her, og så sammenligner vi det her. Og da ser vi at hvis vi produserer 122 av eneren og 78 av toeren, så er det maksimerer dekningsbidraget. Helt til slutt. Var dette her forståelig, eller var det veldig vanskelig? Var det forståelig, eller var det vanskelig? Forståelig. Løste vi denne oppgaven her grafisk, eller løste vi det analytisk? Vi løste det her hovedsakelig analytisk. Nei, grafisk, for vi laget en graf av det. Altså, det her gjorde vi analytisk. Men selve løsningen, så lager vi en graf, og sier vi at potensielle kandidater til optimum er hjørnepunkter. Men selve løsningen fant vi ved graf. Er det noen som har vært borte i dette her problemet før med linjærprogrammering? Opp med han. 2, 3, 4 personer. Men mange av dere kommer til å være borte i det. Er dere enige i at alt det her dreier seg om er? Ser dere det? At det eneste dette her dreier seg om, det er rette linjer. Og plotting av rette linjer. Men de rette linjene vi plotter her, de er alle negative, da, ser vi. Men det er bare rette linjer vi snakker om. Er ikke det greit, da? Så da ser du posisjonen til rette linjer, og hvor viktig det er. Det høres uskyldig og enkelt ut, men det brukes veldig mye. Jeg blir her og hjelper dere med øvingstimen, de to neste timene, så da får dere hjelpe både med og hjelpelærer.